I 20 var det dårlig stemning hjemme. Jeg husker jeg hadde fått noen nye venner, og mamma og pappa var sure og kjeftet hele tiden. Da sommeren kom, bestemte de at vi skulle dra til tanta og kusina mi. Vennene mine fikk lov til å være hjemme. Vi brukte dødslang tid på reisen, og jeg tenkte at neste år, da nekter jeg å bli med. Da vi endelig kom fram, var tante og kusinen min skikkelig glad for å se meg. De bor sammen med masse andre folk i et kjempestort hus. Jeg hadde glemt at tanta mi egentlig er ganske hyggelig. Det går an å prate med henne. Hun skjønner meg liksom. Utover ferien hang jeg mye med kusina mi og de andre i huset. Hun fortalte meg at hun og tanta mi hadde kranglet masse i fjor. Det var fordi tante hadde vært redd fordi hun ikke visste hva kusina mi drev med. Er foreldrene dine også sånn? Spurte hun. Mamma og tante skravla hele ferien. Jeg hørte tante si til mamma at hun kanskje kunne prøve å se ting fra min side også. Han er en helt utrolig fin gutt, sa tante. Jeg husker følelsen jeg kjente da jeg hørte henne si det. Så minnet tante mamma på et par episoder fra da de var yngre, og så hylte de av latter. Etter den ferien ble det litt annerledes. Mamma er blidere, og pappa også. De hører mer på meg, selv om jeg ikke alltid får det som jeg vil. Nå går det jo til og med an å prate med dem, av og til.